Leksjon 1, bålminner. Forrige fredag stekte vi marshmallows. Det høres gøy ut. Har du sunget bålsanger også? Ja, vi sang noen klassikere. Alle ble med. Jeg elsker det. Bål er så koselig og nostalgisk. Det er de virkelig. Det bringer alle sammen. Har du fortalt noen spøkelseshistorier? Selvfølgelig. Det er tradisjon for å skremme hverandre litt. Det er morsomt. Jeg elsker en god spøkelseshistorie. Det var en natt å huske. Leksjon 2, sett pris på mangfold. Å reise har utvidet min forståelse. Det er flott. Hva lærte du? Jeg har lært å sette enda mer pris på mangfold. Det er så viktig. Ulike kulturer lærer oss mye. Absolutt. Det åpner sinnet for nye perspektiver. Har du besøkt noen spesifikke steder som skilte seg ut? Ja, jeg dro til flere land i Asia. Wow. Det må ha vært en fantastisk opplevelse. Det var det virkelig. Jeg gleder meg til å utforske mer. Leksjon 3, litteraturs innvirkning. Jeg lærte at en leser et sted har blitt berørt av en bok. Det er mektig. Hvilken bok sikter du til? De sataniske versene rørte og underholdt mange mennesker. Jeg kan se hvordan det ville vekke dype følelser. Ja, litteratur kan forandre liv og perspektiver. Det er fascinerende hvordan historier forbinder oss alle. Nøyaktig. Det får deg til å tenke annerledes om verden. Jeg elsker å diskutere bøker og deres innvirkning på samfunnet. Jeg også. Det er en fin måte å dele ideer på. Leksjon 4, byutvikling. Bedrifter sto i sentrum for mange år siden. Ja, jeg leste at når biler ble populære, endret ting seg. Nøyaktig. Folk begynte å flytte fra sentrum. Det er interessant hvordan byplanleggingen har utviklet seg. Ja, og nå prøver mange byer å bringe folk tilbake. Jeg elsker det. Det skaper en levende fellesskapsstemning. Høyre. Gåbare byer er så mye morsommere. Og det er bedre for miljøet. Absolutt. Flere grønne områder er alltid et pluss. Leksjon 5, effekt på sosiale medier. Hva er dine tanker om sosiale mediers innvirkning på samfunnet? Det har både positive og negative effekter, tror jeg. Jeg er enig. Det forbinder mennesker, men kan også spre feilinformasjon. Ja. Det er viktig å være kritisk til det vi ser på nettet. Nøyaktig. Utdanning om mediekunnskap er viktig. Tror du sosiale medier kan være en kraft til det gode? Definitivt. Det kan øke bevisstheten om viktige spørsmål. Jeg elsker å se at folk kommer sammen for en sak. Ja, det viser kraften til kollektiv handling. Leksjon 6, Hjem Essentials.
Vi trenger bord og lamper til hvert rom. Ja, de er viktige. Vi bør også vurdere komfort. Høyre. Sofaer og stoler som inviterer til avslapning er et must. Og ikke glem innredningen. Det gir et personlig preg. Nøyaktig. Jeg elsker å blande stiler for et unikt utseende. Jeg også. Det får et hus til å føles som et hjem. Hva med planter? De bringer liv inn i rommet. Ja. De er også gode for luftkvaliteten. Jeg tror vi har en solid plan for hjemmet vårt. Leksjon 7, førsteinntrykk. Hei, jeg er Chris. Hyggelig å møte deg. Hei Chris, jeg heter Emma. Likeså. Så, hva bringer deg til denne begivenheten? Jeg er her for å nettverke og møte nye mennesker. Det er flott. Jeg føler det på samme måte. Har du møtt noen interessante så langt? Ja, jeg snakker med noen fascinerende mennesker. Det er kjempebra. Jeg håper å få noen gode forbindelser også. La oss få mest mulig ut av det sammen. Leksjon 8, naturlig lys. La oss åpne vinduene og slippe inn sollyset. God idé. Sollys kan virkelig lyse opp rommet. Det gjør at alt føles mer livlig. Dessuten er det bra for humøret vårt. Jeg er enig. Naturlig lys er så viktig. Foretrekker du lyse rom eller koselig belysning? Jeg liker en blanding, lys om dagen og koselig om natten. Det er en perfekt balanse. Det skaper en varm atmosfære. Nøyaktig. Et godt opplyst hjem er så innbydende. Leksjon 9, sikre sparing. Har du noen gang brukt en safe? Ja, jeg har en i banken min. Det er veldig trygt. Det er godt å høre. Hva holder du i den? Jeg oppbevarer viktige dokumenter og noen smykker. Høres ut som et smart valg. Synes du alle burde ha en? Absolutt. Det er en fin måte å beskytte verdifulle gjenstander på. Jeg er enig. Du må bruke en personlig identifikasjon for å få tilgang til den, ikke sant? Ja, det er riktig. Det legger til et ekstra lag med sikkerhet. Det gir mening. Jeg burde vurdere å skaffe meg en selv. Leksjon 10, fremtidige forbindelser. Hvordan går det med din faglige utvikling? Det har vært kjempebra. Jeg har deltatt på noen workshops nylig. Det høres interessant ut. Hva lærte du? Jeg lærte nye ferdigheter innen prosjektledelse. Det er veldig nyttig. Tror du kommer til å bruke disse ferdighetene snart? Ja, jeg har et prosjekt på gang hvor jeg kan bruke dem. Det er spennende. La oss ta igjen snart for å dele erfaringer. Definitivt. Jeg ser frem til våre fremtidige diskusjoner. Jeg også. Nettverk er så viktig i vårt felt. Leksjon 11, motefunn.
Har du sett de siste trendene innen mote? Ja, jeg elsker de nye stilene denne sesongen. Hva er favorittmerket ditt akkurat nå? Jeg er veldig interessert i bærekraftige merker i det siste. Det er flott. Hvilket stoff foretrekker du? Jeg elsker bomull og lin, de er så komfortable. Og, det er innenfor budsjettet mitt også. Hva vil du prøve? Jeg tenker på en ny kjole til sommeren. Det høres deilig ut. Jeg gleder meg til å se den. Leksjon 12, kulinariske herligheter. Hva vil du lage til middag? Jeg tenker på å lage pasta med en frisk saus. Høres deilig ut. Har du alle ingrediensene? Jeg må bare ta litt mozzarellaost. Ikke glem mozzarellaosten. Ja, jeg skal sørge for å få det. Hva mer vil du legge til retten? Jeg legger til litt frisk basilikum og tomater. Perfekt. La oss nå gå til ideene til hovedretten. Leksjon 13, daglige rutiner. Når drar du vanligvis på jobb? Jeg drar vanligvis klokken 8:30. Det er tidlig. Nyter du morgenene dine? Ja, jeg liker å ha litt rolig tid før jeg starter dagen min. Det høres fint ut. Har du en morgenrutine? Det gjør jeg. Jeg tar kaffe og leser litt. Det er en fin måte å starte dagen på. Det hjelper meg virkelig å føle meg klar for jobb. Det burde jeg også prøve. Leksjon 14, forbli tilpasningsdyktig. Hvordan holder du deg oppdatert innen faget ditt? Jeg leser artikler og deltar på webiner regelmessig. Flott idé. Det er viktig å fortsette å lære. Ja, ingen tvil om det. Har du en favorittinformasjonskilde? Jeg elsker å følge bransjeledere på sosiale medier. Det er smart. Det er viktig å holde øye med trender. Absolutt. Det hjelper meg å være tilpasningsdyktig i arbeidet mitt. Det skal jeg også begynne med. Leksjon 15, kunstneriske uttrykk. Har du noen gang prøvd å lage ditt eget kunstverk? Ja, jeg liker å male som en hobby. Det høres gøy ut. Hva liker du å male? Jeg elsker å male landskap og naturscener. Det er vakkert. Har du et favorittmedium? Jeg foretrekker akryl, de tørker raskt. Jeg vil gjerne se arbeidet ditt en gang. Jeg vil gjerne dele det med deg. Kanskje vi kan ta en maletime sammen. Leksjon 16, velværerutine. Hvordan starter du dagen? Ja, jeg begynner alltid med litt lett tøying og meditasjon. Det høres avslappende ut. Synes du det er nyttig? Absolutt. Det setter en positiv tone for dagen min. Det burde jeg også prøve. Hva annet gjør du? Jeg pleier å følge det opp med en sunn frokost. Det er en flott kombinasjon.
Noen frokostfavoritter? Jeg elsker havregrøt med frukt. Høres næringsrikt ut. Jeg gir det en sjanse. Leksjon 17, vandrelyst. Planlegger du noen turer snart? Ja, jeg har planlagt en tur neste måned. Det er spennende. Hvor skal du? Jeg skal til Europa for et par uker. Wow! Har du blitt bitt av reisefeilen? Definitivt. Jeg elsker å utforske nye kulturer. Det er fantastisk. Hva står på reiseruten din? Jeg planlegger å besøke Italia og Frankrike. Utrolig. Jeg gleder meg til å høre alt om det. Leksjon 18, produktgjennomgang. Har du sett den nye produktlanseringen? Ja, det har jeg. Det ser veldig interessant ut. Jeg er enig. Hvilke funksjoner synes du er mest imponerende? Designet er slankt, og funksjonaliteten virker topp. Definitivt. Jeg tror det virkelig kan skille seg ut i markedet. Absolutt. Vi bør vurdere den når den kommer. Det høres ut som en god idé. Vi kan dele tankene våre på nettet. Ja, og kanskje sammenligne det med lignende produkter også. Det er en god plan. Det vil hjelpe andre til å ta informerte valg. Leksjon 19, nettverksmuligheter. Hvordan finner du vanligvis nye muligheter? Jeg tar kontakt når jeg har relevante muligheter eller trenger råd. Det er smart. Nettverk er så viktig. Ja, det kan åpne mange dører for deg. Går du på noen arrangementer for å møte nye mennesker? Jeg prøver å delta på bransjearrangementer når jeg kan. Nettverk på arrangementer kan være veldig effektivt. Nøyaktig. Det er en fin måte å koble seg på. Jeg burde begynne å gjøre det oftere. Leksjon 20, helsereise. Har du startet din nye helseplan? Ja, jeg er spent på å begynne denne reisen mot en sunnere livsstil. Det er fantastisk. Hvilke endringer gjør du? Jeg fokuserer på kostholdet mitt og trener regelmessig. Det høres flott ut. Konsistens er nøkkelen. Absolutt. Jeg vil føle meg mer energisk. Jeg tror du vil. Har du satt deg noen mål? Ja, jeg vil kjøre en 5 Kelvin innen utgangen av året. Det er et inspirerende mål. Du kan gjøre det. Leksjon 21, kraftdynamikk. Visste du at England ikke hadde absolutt makt? Virkelig? Jeg har alltid trodd det var et monarki. Det var det, men det var grenser for kongens makt. Det er interessant. Hva var disse grensene? Stortinget hadde betydelig innflytelse over beslutninger. Så det var en maktbalanse. Nøyaktig. Kongen var den mektigste mannen, men ikke allmektig. Det er en fascinerende del av historien. Det er det virkelig. Å forstå det hjelper oss i dag.
Leksjon 22, høstendringer. Hva liker du med høsten? Været begynner å kjøle seg ned, og bladene skifter farge. Ja. Det er vakkert når bladene faller. Jeg liker også å bruke jakker og gensere igjen. Jeg også. Det er koselig og behagelig. Og vi går tilbake til skolen til høsten. Det er sant. Savner du skolen noen ganger? Noen ganger. Det var gøy å se venner hver dag. Avtalt. Det var gode tider. Leksjon 23, bygg selvtillit. Hva synes du om å kjøre? Jeg er litt nervøs, men jeg vil bygge selvtillit bak rattet. Det er helt normalt. Øvelse hjelper mye. Jeg er enig. Jeg trenger mer tid bak rattet. Har du vurdert å ta et kjørekurs? Ja, jeg tror det virkelig kan hjelpe meg. Det er en fin måte å lære trygt på. Nøyaktig. I tillegg kan jeg stille spørsmål. Du blir en proff på et blunk. Leksjon 24, tips om jobbsøk. Hva er din strategi for jobbsøking? For en vellykket jobbsøking er nettverk nøkkelen. Jeg er helt enig. Det er viktig å få kontakt med andre. Ja, å delta på bransjearrangementer kan virkelig hjelpe. Har du funnet noen arrangementer å delta på i det siste? Jeg har. Det er en neste uke jeg planlegger å bli med. Det er kjempebra. Du vil møte så mange mennesker. Jeg håper det. Å knytte forbindelser er avgjørende. Definitivt. Hold meg oppdatert på hvordan det går. Leksjon 25, fleksibilitet i planer. Hva synes du om fleksible planer? God idé. Det gir deg mer fleksibilitet hvis planene endres. Nøyaktig. Livet kan være uforutsigbart noen ganger. Å ha fleksibilitet kan redusere stress. Ja, det gir også bedre beslutninger. Har du fleksible planer for denne helgen? Det gjør jeg. Jeg ønsker å holde alternativene mine åpne. Det er smart. Det er fint å gå med strømmen. Det er det virkelig. La oss se hva som skjer. Leksjon 26, digital tilpasning. Hvordan tilpasser bedrifter seg til teknologiske endringer? De investerer i digitale verktøy og opplæring. Det er viktig for å forbli konkurransedyktig, ikke sant? Absolutt. Det forbedrer effektiviteten og kommunikasjonen. Har du sett noen selskaper gjøre dette bra? Ja, noen leder virkelig an innen innovasjon. Det er imponerende hvor raskt ting utvikler seg. Ja, og det skaper flere jobbmuligheter også. Det er sant. Arbeidsframtiden ser lovende ut. Leksjon 27, svit shopping. Er du spent på handleturen vår? Jeg håper vi drar på shopping fordi jeg vil kjøpe masse godteri.
Det høres gøy ut. Hva slags godteri liker du? Jeg elsker sjokolade og gummi mest. NAM. Jeg liker de også. Jeg vil ikke fortelle mamma at jeg kjøper godteri. God idé. Det kan være vår lille hemmelighet. Ja. La oss nyte godteriet sammen. Absolutt. Gleder meg til shoppingdagen vår. Leksjon 28, maskottrims. Har du noen gang tenkt på hvordan det ville være å være en maskot for et storligalag? Det høres gøy ut. Jeg ser for meg at det ville vært spennende å underholde publikum. Ja, men jeg lurer på om det er like glamorøst som det virker. Riktignok kan det innebære mye hardt arbeid bak kulissene. Og hva med kostyme? Det må bli skikkelig varmt der inne. Definitivt. Men gleden ved å få fansen til å smile kan gjøre det verdt det. I tillegg får du møte så mange interessante mennesker på spill. Nøyaktig. Det kan være en fin måte å få kontakt med fans på. Jeg kan se hvordan det kan føre til noen uforglemmelige opplevelser. Leksjon 29, musikkens kraft. Musikk har eksistert for alltid. Hvorfor tror du det påvirker oss så dypt? Jeg tror det taler til følelsene våre på en unik måte. Ja, det kan bringe tilbake minner eller til og med endre humøret vårt umiddelbart. Nøyaktig. Noen sanger kan få oss til å føle oss glade eller til og med nostalgiske. Har du noen gang hørt en sang som fikk deg til å gråte? Ja, det er utrolig hvordan en melodi kan berøre hjertene våre på den måten. Musikk forbinder virkelig mennesker på tvers av ulike kulturer. Absolutt. Det er et universelt språk vi alle forstår. Det er det som gjør den så spesiell og tidløs. Leksjon 30, shoppingtur. Hvis jeg hadde mye penger, ville jeg kjøpt tonnevis med klær. Virkelig? Hva slags klær liker du? Jeg elsker trendy antrekk, spesielt jakker og sko. Hyggelig. Jeg liker å handle tilbehør og unike stykker. Tilbehør kan virkelig heve et antrekk, kan det ikke? Sikkert. De setter et personlig preg på stilen din. Hva er favorittilbehøret ditt? Jeg elsker Stattement-kjeder. De kan lage et enkelt antrekk på. Det er et godt valg. Mote handler om å uttrykke oss selv. Leksjon 31, Japan og sushi. Japan er på min reiseliste. Har du noen gang vært? Ja, jeg dro i fjor. Sushi-opplevelsen var fantastisk. Hvordan var det? Jeg har hørt det er veldig ferskt der. Det var det. Smakene var utrolige og så forskjellige fra det jeg forventet. Har du prøvd å lage sushi selv? Ja, jeg tok en klasse. Det var gøy å lære teknikkene. Det høres ut som en flott opplevelse. Jeg vil gjerne prøve det. Det burde du. Det er en fantastisk måte å få kontakt med japansk kultur. Jeg vil definitivt legge det til på listen min når jeg besøker.
Leksjon 32, hvile og avslapning. Hvile er så viktig for helsen vår, synes du ikke? Absolutt. Det hjelper oss å lade opp både fysisk og mentalt. Jeg prøver å få nok søvn hver natt. Hva med deg? Samme her. Jeg liker også å ta korte pauser på dagtid. Det er en god idé. Det kan virkelig øke produktiviteten din. Nøyaktig. Selv noen få minutter med tøying kan gjøre en forskjell. Hva er din favorittmåte å slappe av på? Jeg elsker å lese en god bok på fritiden. Det høres perfekt ut for å slappe av. Leksjon 33, prissammenligning. Når du handler, sammenligner du priser før du kjøper? Ja, jeg pleier å gå til forskjellige butikker for å finne de beste tilbudene. Det er smart. Det hjelper å spare penger i det lange løp. Nøyaktig. Kvalitet er også viktig, ikke bare prisen. Veldig sant. Noen ganger er det verdt det å betale litt mer. Absolutt. Klær av god kvalitet varer lenger. Har du en favorittbutikk for klær? Jeg elsker bruktbutikker. Du kan finne unike varer der. Det er også en fin måte å handle bærekraftig på. Leksjon 34, grønnsaksprat. Har du prøvd å lage mat med hvitløk og ingefær? Ja, jeg elsker smaken de tilfører. Hvilke grønnsaker synes du fungerer best med dem? Jeg anbefaler paprika og brokkoli. De legger også flotte farger. Det høres deilig ut. Jeg liker også å legge til gulrøtter for litt sødme. Gulrøtter er et godt valg. De gir knas til retten. Absolutt. Steker du dem eller bruker du en annen metode? Jeg pleier å røre dem for rask matlaging. Det holder dem sprø. Det er smart. Jeg burde prøve å steke litt oftere. Det burde du definitivt. Det er en rask måte å lage et sunt måltid på. Leksjon 35, vinterklær. Hvordan gjør du deg klar for kaldt vær? Moren min glider jakken min for meg. Det er litt vanskelig noen ganger. Det er søtt av henne. Hva med søsteren din? Hun tar på seg lue og votter før hun går ut. Det høres koselig ut. Har du et favoritt-vinterantrekk? Ja, jeg elsker det store, myke skjerfet mitt. Det holder meg varm. Skjerf er kjempefine. Jeg må skaffe meg en sånn. Det burde du. Det gjør en stor forskjell når det gjelder å holde seg varm. Jeg skal se etter en denne helgen. Leksjon 36, smart shopping. Ja, det er innenfor budsjettet mitt. Jeg tar det. Flott valg. La meg ringe deg opp i registeret. Har du noen rabatter for førstegangskunder? Ja, det gjør vi. Du kan spare 10% på ditt første kjøp. Kjempebra. Jeg elsker å spare penger. Det gjør shopping så mye morsommere. Nøyaktig.
Så hvilke andre kampanjer har du? Vi har en kjøp en, for halvparten rabatt på utvalgte varer. Det høres ut som en god del. Da tar jeg kanskje flere ting. Leksjon 37, mentalt rot. Det er verdt det, stol på meg. Virkelig? Hvordan hjelper det? Det er som å rydde mentalt rot også. Det høres forfriskende ut. Jeg trenger det i livet mitt. Du bør definitivt prøve det. Det føles befriende. Jeg elsker ideen om en ny start. Det er utrolig hvor mye du kan oppnå med et klart sinn. Jeg tror det. Har du noen tips for å starte? Bare ta små skritt og vær konsekvent. Leksjon 38, feriefavoritter. Men ferien er fin, det er sant. Har du noen favorittradisjoner for høytiden? Ja, jeg elsker å bake småkaker med familien min. Det høres gøy ut. Hva slags cookies lager du? Vi pleier å lage sjokoladebiter og pepperkaker. Enorm. Jeg elsker pepperkaker. De er best. Hva med deg? Jeg liker å dekorere treet med vennene mine. Det høres ut som en fin tradisjon. Leksjon 39, lage mat sammen. Kan jeg hjelpe med noe? Sikker. Du kan hakke soppen mens jeg forbereder sausen. Høres bra ut. Hvordan liker du at soppen kuttes? Bare skjær dem i tynne skiver, takk. Skjønner det. Jeg elsker å lage mat sammen. Jeg også. Det er alltid morsommere med en partner. I tillegg kan du lære nye oppskrifter på denne måten. Nøyaktig. Hva lager vi i kveld? Vi lager en deilig pastarett. Leksjon 40, musikalsmak. Jeg liker klassisk og litt countrymusikk. Det er interessant. Hva liker du med klassisk musikk? Den har en slik dybde og følelser. Jeg er enig. Det kan være veldig avslappende. Hva med deg? Hvilken musikk liker du? Jeg liker pop og indie-rock. De er så fengende. Hyggelig. Har du en favorittartist? Ja, jeg elsker å høre på Taylor Swift. Hun har god historiefortelling i sangene sine. Leksjon 41, reisefortellinger. Hei. Har du noen gang reist til et nytt land før? Ja, det har jeg. Det kan bli litt av et eventyr. Hva var den mest spennende delen av turen din? Jeg elsket å prøve den lokale maten. Det var deilig. Det høres fantastisk ut. Prøvde du noe uvanlig? Ja, jeg prøvde en rett lage med insekter. Det var knasende. Wow, jeg er ikke sikker på om jeg kunne gjøre det. Var det verdt det? Definitivt. Det var en unik opplevelse. Jeg tror deg. Jeg vil også prøve nye ting.